Å gjøre overslag handler om å regne seg fram til et tall som i nærheten av svaret. Trikset ligger i å runde av til tallet i nærheten av de faktiske tallene, slik at du får et regnestykke du kan ta i hodet. Om du for eksempel skal ta 111 ganger 945 ganger 21, så kan du runde tallene av til 100, 1000 og 20, og fort regne ut at svaret et sted rundt 2 millioner. Det flere grunner til å gjøre overslag. Når du regner oppgaver på en prøve, kan det være lurt å gjøre overslag først for å vite sånn omtrent hva svaret skal være. Om du ved uheld taster inn et siffer for mye på kalkulatoren, så det lett å oppdage at du må ha gjort noe feil siden svaret blir veldig forskjellig fra overslaget. Om du jobber i en bedrift og skal undersøke flere forslag til investeringer, kan det være lurt å gjøre overslag for å finne cirka hvor mye hver investering vil koste, og cirka hvor mye dere kan håpe på å tjene. Du kan dermed luke ut investeringer som blir for dyre for bedriften din, eller investeringer med for liten fortjeneste. Det kan hende du starter med 20 forslag til investeringer, men etter å ha gjort raske overslag velger du 5 potensielle investeringer som det verdt å se nærmere på før dere tar den endelige avgjørelsen. Dermed sparer du bedriften din tiden det ville tatt å gå i dybden og studere investeringene, som i beste fall gir en liten gevinst, og som definitivt dårligere investeringer enn de 5 du har plukket ut etter å ha gjort overslag. Når du gjør overslag, det lurt å være bevisst på hvilken retning du runder av. Om du for eksempel skal gange sammen 27 og 361, og du runder dem opp til 30 og 400, så får du 12 000. Men du vet at det faktiske beløpet vil være en god del mindre enn som så. Hvis det mulig, bør du dermed prøve å runde det ene tallet ned og det andre tallet opp. I dette tilfellet kan du runde 27 ned til 25, siden 25 ikke så vanskelig å regne med. Det tross alt en fjerdedel av 100. 25 ganger 400 10 000, som antageligvis veldig nærme svaret, i hvert fall sammenlignet med 12 000. Når vi tar 27 ganger 361 på kalkulatoren, får vi 9747, så 10 000 var et godt overslag, mens 12 000 var litt vel unøyaktig. Noen av de vanskeligste tallene å runde av de som starter med siffre 1 og ligger ganske nærme det runde tallet. Hvis du for eksempel skal gange sammen 118, 112 og 1201, så blir det veldig feil om du runder alle ned, ganger sammen og får 10 millioner. Et triks jeg liker å bruke, som fungerer ganske bra, å se hvor mange prosent de opprinnelige tallene er unna tallet vi runder ned til. I dette tilfellet 18%, 12% og ca. 20%. Deretter legger jeg sammen prosentene og får 50%. Det faktiske svaret dermed ca. 50% større enn det første overslaget. 50% mer enn 10 millioner 15 millioner, som vårt nye overslag. Om vi så taster inn tallene på kalkulatoren, så det faktiske svaret 15,87 millioner. Så 15 millioner et rimelig godt overslag. Merk at når du bruker prosentmetoden, så kommer overslaget ditt alltid til å være mindre enn det faktiske svaret. Og jo større prosentene blir, og jo flere tall som skal gange sammen, jo dårligere fungerer prosentmetoden. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.